det gjelder barns rett til en trygg oppvekst, rett til utdannelse og rett til respekt. Det er mange som gjør mye godt for barn. Her i Norge er Redd Barna en av de organisasjonene som arbeider for at barn skal ha det bra. Og det er godt å vite at så mange mennesker bryr seg og tenker med hjertet.